Ayúdame. Vos firme mi vai. Kjæsame, du er. Er det flaskene? Og det er deg. Og det er meg. Ja. Hallo, kan dere vise dere før kameraet dere? Hallo, jeg har med en gris. Dere bestemte meg for å slutte jobben, fordi det lønner seg ikke å jobbe der hvis jeg jobber bare 3 dager i uka. For da får jeg ikke så mye, da får jeg bare til bensin. Her er en lek til med egg, som en fin avslutning på denne jobben. Noe jeg synes er litt chill med jobben, er å kaste egg i søppel. Jeg synes det er en sånn behagelig lue. Så jeg tenkte vi da skulle kaste litt egg. Hva synes dere om det? Yes! Ja! Bra! Så jeg har skrevet ut et bilde her, som jeg tenkte vi skulle legge utover. Og så er det om å gjøre å treffe de bildene, og vi ikke ser noe, vi står med ryggen til. Da gjør vi sånn. Nomi! Og da tenker jeg at vi skal ha minuspoeng på oss selv, fordi at det er ikke bra å treffe oss selv. Simba! Charlie D'Amelio, vet du om det er? Ja! Ja, Sara, hva skal du si? Jeg får lov til å si hva som er på bildet. Ja, helt opp til det. Det er meg! Det er Sara som tjøvn! Kongen! Og kongen får 1000 poeng! Ja, jeg har liksom sagt at det her er... Treff kongen. Jeg er plutselig Alexander. Ingrid Alexandra. Ja. Peppa Gris! Det er... Justin Bieber! Ja. Max Mekker! Men Lenny, han er kjent TikToker som jeg er venn med. Her har vi Kim Daniel. Kim. Han er også kjent. Her har vi høne. Høne! Skal det være minus eller plusspoeng? Vi kan minus. Ha... Fordi det burde være minuspoeng. Det burde være masse minuspoeng fordi at vi spiser høne. Et tix! Sofia, og så har vi Barbie, Miriam. Så har vi Mias. Det her er Julius. Nei! Rebecca. Oi. Rebecca er søstra mi. Klar, ferdig, gå. Det var nesten Justin. Kom, Sara, du må flytte deg. Samme. Samme. Plomma, jeg vil si plomma må være på erket for at det skal bli poeng. Oi, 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 det var alt for langt. Oi! Mange med på de! Men Sara, du står alltid i veien du når jeg filmer. Da er det din tur. Oi. Nei, der var det ikke noe. Oi. Å, det var nesten Barbie. Oi, det var langt. Oi, da traff du. Du, det er Peppa. Ja, Peppa Gris, vent da. Å, det var nesten Julius. Nei, det er... Jo, du fikk det. Litt noen egg. Men den sklei liksom. Skal vi ha det til å være med da? For det er jo litt sånn her borte også. Ja, jeg vil klippe. Ja, ok, vi kan gjøre det sånn. Nei, nå er det min vei. Jo, ja. Nei, du tog av det. Nei, jo. Jo, du gjorde det. Nei, jeg var ikke bedt da. Nei, bedt. Jeg prøver å ha en fast rekkefølge, det er kjekt. Du traff Olof! Du traff nesten prinsessen! Oi! Du traff midt imellom! Oi! Kan dere ikke stå i kø da? Det blir lettere å vite hvem rekkefølge det er i. Still dere alltid i kø, det blir bedre. Hun kan jo gå tilbake til køen med det egget.
Du kaster jo bare ett egg. Åh, veldig mange som hiver akkurat der. Jo, da bare ta lokket. Nei! Nei, nå er det... Nei, du snakker! Nei, nå er det... Åh! Det var rett! Vi er så på tikt! Jeg vil se hvor man skal teste. Skal vi gjøre det litt på slutt? Siste egg, eller sånn. Nå, de to siste eggene kan vi ta. Oi! Du treffet meg, Emilien! En av de mest kjente kristne tiktokerne. Wow! Oi, oi, oi! Oh, det var nesten Ola. Oi. Oh. Ja. Oi! Det er kjøpt til høne minus! Høne minus! Skal jeg prøve å skjønne det? Veldig happy ut, hvordan er det? Jeg? Det skal egentlig være veldig bra for håret å knekke egg. Åja! Var du ikke meg? Var du ikke meg? Prøv, jeg skal prøve. Se hva som skjer. Nå er det like før, kom ut. Skal jeg hjelpe deg? Der! Nei, jo. Nå har fått bæren sitt. Kom igjen! Heia, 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 heia! Der. Nå strever jeg fælt nå. Mm. Jeg skal bli født, tenker han. Nå vil jeg bli født. Jeg vil bli født. Nå vil jeg bli født. Heia, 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 sier den andre dame til kyllingen. Heia, nå greier du det snart. Kom igjen. Stå på litt. Kan du filme de andre litt også, som har kommet? Den. Gjør du det? Hva er det for noe? Og så går det inn et annet egg. Prøv da. Hallo. Velkommen til verden. Er det sånn verden ser ut da? Lyst til å være her da? Morgen, morgen. Jeg vet ikke om jeg liker den verden her. Jeg går inn igjen, ja. Ja, jeg går inn igjen, ja. Og pipe litt først. Åh, så flink du er. Ja, må spise litt selv også da. Ja, ja, se her. Ja, det er flink. Så flink du! Mamma, kan du se den vannet inn? Neida. Jo. Så den er min beste venn, vet du. Miriam! Vi vet det. Var du ikke meg? Var du ikke meg? Prøv, jeg skal du prøve på meg? Det er to inni. Oi, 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 det var høyt! Oi, du traff jo egentlig knappen, da. Men, Dere kan se resten. Dere må gjerne bruke opp alle, altså. Men bare at dere går på tur. Oi! Oi! Men du kommer på Charlie, da! Du kommer på Charlie! Nesten gongen! Prøv en gang til. Du traff kongen! Det kom faktisk ikke noe på kongen. Oi! Kongen! Ja, og knarten. Ok. Men det er vanskelig å treffe. Det er litt lettere med Charlie. Nei, søren. Den der burde jeg vært litt flinkere til. Treffte ingen. Åh, du er klar for kjærlig! Åh, jeg vil kjeppe kongen.
fast deg. Ja! Det er meg! Ja! Det er mine 200. Du fikk mindre poeng, Sara. Ja, du traff faktisk. Du traff mitt hår, ikke? Åh, det er en plomme. Det var en veldig amazing plomme. Det var veldig amazing plomme. Jeg vil ha i bildet. Det var så greit. Du får legge det på. Jo, traff meg med skall og gryte. Ikke sant, Sara. Ups! Det var ikke trettet i håret, da. Nei, nei! Nei! Rebecca, spila du vannslangen, Rebecca. Nei! Nei! Vent da, vi må rydde merkene først.